det ble 3-1-seier til slutt. Hva syns du om dagens kamp? Vi møter jo et velspillende Tromsdalen-lag. De har ballen mye. Jeg syns vi kanskje mangler litt energi og kraft etter den Mjøndalen-kampen på tirsdag. Så jeg syns vi ser litt slitne ut, og vi løper mye uten ball i første omgang. Og når vi vinner ball, så er vi upresise. Sånn at jeg er veldig glad når jeg ser at vi klarer å justere oss i pausen. Vi blir mer kompakt, vi henger bedre sammen som lag, og vi frustrerer Tromsdalen i andre omgang. Så det at de har mye ball, det betyr ikke så mye. For det er vi som skaper sjansene, og det er vi som skårer målene. De har ballen mye, men det var greit i dag. Enorm moral av gutta. Enorm innstilling. Og vi jobber skjorta av oss, altså. Så jeg er veldig fornøyd. Hvor mye betydde denne seieren etter en tung kamp mot Mjøndalen forrige kamp? Nei, det er klart at vi ønsker å vinne fotballkamper. Og det at du taper knepent eller det at du tar et poeng, det blir ikke så mye av det. Så det er 3 poeng, og spesielt her på Myrdal så ønsker vi 3 poeng så ofte som mulig. Så nå har vi 26 poeng, og nå må vi jobbe steinhardt for å passere 30 så fort som mulig og rette blikket oppover og ikke nedover. Det var Gunnar, takk skal du ha for å lykke til videre i sesongen. Takk for det.